Velkommen. Alle bare litt tregg. Kapitel 8. Funksjoner ved flere variabler, side 333. Hovedpoenget med det kapitlet her, og det her skal munne ut med, er Lagrange-multiplikatorer. Lagrange-multiplikatorer, det er en metode å optimalisere en funksjon med flere variabler på. Og dere har to oppgaver i øving 6 som dreier seg om det her, nemlig oppgave 7 og 9. Og det er veldig hot i forhold til logistikk, og det er veldig hot i forhold til økonomi. Og det kan hende at det blir hot også før vi nærmer oss julaften. Hvis vi ser på bare en teknisk definisjon av en funksjon med to variabler, så har jeg ikke tenkt å gjøre så mye med det, annet enn å bare se det som står her, er det at en funksjon med x og y, hvor det for hver verdi av tallparet x, y, finnes en og bare en funksjonsverdi. Finnes en og bare en funksjonsverdi, og så har vi tillatte definisjonsmengde, det er tillatte verdier av x og y som er argumentet, og verdimengde er mulige funksjonsverdier, med tilhørende tillatte funksjoner. Så jeg vil se på det nederste eksempelet her, på side 234, så vil jeg egentlig gjøre det samme som vi har gjort før, nemlig at vi har skrevet en funksjon f av x er lik, for eksempel 2x i andre y pluss 3y. Og for å understreke det faktum at det her er en funksjon med to variabler, det er en x-variabel, og det er en y-variabel, altså to variabler. Og for å være veldig tydelig på det, så sier jeg at dette er en funksjon av x, y. Nå skal jeg skrive et eksempel atme her som ikke står i boka. Og det er for eksempel det her. F av x er lik 7x i tredje. Dette her er en funksjon som er bare avhengig av en variabel, nemlig x. Slik at input-variabelen her er bare x. Så vi kan sette inn en x-verdi her og regne ut 7x i tredje og så videre, og så får vi en output-verdi som heter f av x, funksjon av x. Og den her, den bruker jeg ofte ved å kalle y. Og grunnen til det er det at når vi plotter en sånn ting, så har vi, sier vi x-aksen der og y-aksen der. For y-aksen, det er det samme som y er lik f av x. Slik at det her er på en måte et 2D-plott. Todimensionalt, det har en x-akse og den har en y-akse. Og det kjenner vi til. Men det her da, nå har vi på en måte brukt opp x og y. Så da har vi en, bruker vi å kalle den her bare for z. Slik at vi har x, y, z. Så da blir det en naturlig generalisering. Da har du ikke bare x og y, men da har du ofte x og y sånn der nå, og så en z oppe der. Og dette her er et 3D-plott. Men hvordan skal jeg forstå det her? Du har to innargument. X og y. Hvorfor blir det da et 3D-plott? Du har nå bare to argument. Hvorfor er det da tredimensionalt? Hvorfor er det ikke todimensionalt når du har to argument? Er det ikke det naturlige da? Når du har to argument x og y, så burde du ha fått et 2D-plott, gjør du ikke? Men her sier jeg jo at det er et 3D-plott. Hva som gjør at vi får et 3D-plott når vi bare har to argument? For det vi kan si, det er at det her er ene argumentet, right? Argument 1 om du vil, og det her er andre argumentet, eller variabelen om du vil. X-ene ene, ja, og y-en der ene andre. Men funksjonsverdien er den tredje koordinaten.
Och det är det jag prövar illustrera med såna figurer som det här. Sånt som detta. Det här är en funktionsmaskine. Vi säger att det vi har inne i maskinen, det är argumentet x och y. Och det vi får ut är en värde. Alltså vi har två forskjellige, en x och en y, putter det in i maskinen och får ut en funktionsvärde. Och det är det som är den tredje koordinaten. Så själv om vi har bara två inputvärden, så måste vi huska på att vi också har en utputvärde. Så det betyder att det här är funktionsvärde. Funktionsvärde. Och sätten, det är den tredje koordinaten. Låt oss se tillsvarande på det här. Jo, vi har ju bara, det här är en vanlig funktion av f av x, tredje gradsläggning. Ja, vi har nog bara ett argument, och det är detta här, x-en. Argument. Jo, men likevel så har vi en 2D-plott, selv om vi har bara ett och bara ett argument. Ja, hvor kommer den andre koordinaten fra? Jo, y-en her. Funksjonsverdien. Får jeg plass til det her da, tror jeg. Funksjonsverdi. Sånn er den y-en der. Og det vi da ser at da blir ikke, da blir plottene typisk sånn som det her, og da begynner ting å bli litt spennende og litt flott og eksotisk. Og igjen så kommer vi til det steget at nå begynner datamaskinen å bli veldig bra, for dette greier vi ikke å plotte særlig godt for hånd. Men vi skal greie å forstå dette her, hva det betyr, for det vi gjør er bare putte det inn i datamaskinen, og den plotter veldig elegant, for eksempel GeoGebra gjør det bra. Og også en del av dere har kalkulatorer som tar tredimensjonale plott, men det er ikke veldig aktuelt for oss å plotte 3D, for det er så vanskelig. Men for datamaskiner er det veldig greit. Men vi må prøve å forstå det her, for vi ser at x-argument, y-argument, z-en. Så det som står her nede er argument 1, argument 2 og funksjonsverdi. Derfor så blir det her et 3D-plott. Her har vi en todimensjonal plott, og hvis vi for eksempel skal finne stigningstallet i det punktet her, så går det noe sånt som her. Her er stigningstall. Men her har vi bare en x-verdi, så da er det ikke noe problem. Så det å derivere en sånn ting som det her, da skriver vi, ok, hvis vi skal derivere en der, hva får vi da? F derivert av x. Skal jeg derivere den da? Er det noen som ser hva vi får? Det blir 7 ganger 3, ja. Ganger x opphøyd i 2 minus 1. Nei, 3 minus 1. Som blir 21x i andre. Ok. La oss ta den andre nå. Og derivere den. F derivert. Så skal vi derivere den da. Hva får vi da? Hva får vi når vi deriverer den da? Det er helt riktig, og det er også, vi må velge hvilken koordinat vi ønsker å derivere med hensyn på. Det er 100% rett. For se her, folkens, se på den figuren her. Skal vi se om det var den, eller den der tror jeg vi skal bare se på, for den er litt bedre. Se på den på side 239. Vi må velge hvilken variabel vi må derivere med hensyn på, for her var det ikke noe tvil. For her hadde vi bare en, og da har vi bare en mulighet, så det er fulle grei. Men her har vi to muligheter. Derfor er vi nødt til å spesifisere om vi deriverer med hensyn på x eller y. Og hva betyr det geometrisk? Jo, det betyr at vi har muligheten til å kunne derivere i en retning x. Men vi har også muligheten til å derivere i en annen retning y. Så vi må bestemme oss for i hvilken retning vi ønsker å derivere, i x
eller y. Slik at nå har vi flere valg. Her har vi ikke noe valg, for her det bare en retning, nemlig x-retning, ferdig. Så det å sette f derivert her, da skjønner vi alle hva vi mener om, for vi har ikke noe annet valg enn å derivere x-retning, og da blir dette svaret det helt rett. Men her derimot, her vet vi ikke hva vi skal derivere hensyn på før vi sier det. For den deriverte i x-retning kan være en helt annen enn den deriverte i y-retning. Derfor så snakker vi om retningsderiverte, altså i den ene eller andre retning. Og når vi da snakker om den partielle deriverte, så mener vi at vi deriverer for eksempel med hensyn på x, og da holder vi y-en konstant. Vi holder den andre variabelen som om den var en konstant. La oss se på det. Det derfor jeg nå synes at det mye bedre å bruke Leibniz's notasjon. For da står det her derivert med hensyn på, og så kan det være spesifikk. Jo, jeg vil derivere med hensyn på x. Og nå har jeg et veldig definert spørsmål. Og da, hva blir da den deriverte av den her x-derivert? Er det noe som tar det i hodet? Fire x y, men hvor kommer den y'en fra da? Ja, så den y'en der, den med totallet på en måte, fordi at den der skal bli behandlet som en konstant. Når vi ser at, derfor bruker vi ofte da, men det ikke så nøye, men jeg skal kjøre et stort nummer ut av, men ofte skriver vi en sånn krøll d. Med det mener vi at vi skal derivere med hensyn på x når vi holder y'en konstant. Vi går bare i en og bare en retning x, forget about y. Og da behandler vi den der som om det var konstant. Ja, men hvorfor får du ikke et bidrag her da? For det konstant det. For vi behandler y'en som om den var en konstant. For hvis vi skal x-derivere den her, det ikke noe x her. Ja, men når det kjenner noe x der, da det som en konstant i x-verden. Og en derivert av en konstant jo flatt. Null. Pluss null, om du vil. Ok, nå gjør vi en ting til. Partiell derivert av f av x og y. Derivert med hensyn på y. Jeg vil at dere skal også ta det i hodet. Y-deriverer den karen her, hva får vi? To x i andre, er det mer? Pluss tre, ja. Ferdig. Rett. Så da ser vi sånn figuren her, vi deriverer i den ene retning eller den andre retning. La meg ta et eksempel. Nederst på side 337. Eksempel, side 337. Da har vi en funksjon f av x i y er lik x i andre pluss y i andre. Nå skal y prøve etter beste evne, og den ikke spesielt god, å tegne en tredimensjonal kurve. Og så får vi se hvor vi lander hen. Skal jeg prøve å tegne den der. Sånn. Og så skal vi se. Sånn, så har vi der, x der, y der, det er ikke så lang y-akse, tror jeg, y, og så sett opp der. Sånn ser den der ut. Virker det der rimelig, synes dere? Hvis vi bare har hatt en vanlig funksjon, bare med en x i andre, og sier at vi bare har f av x lik x i andre, hva hadde det blitt? Hvilken type funksjon er f av x lik x i andre? f
f av x lik x til andre, hva slags type funksjon er det, hvis det bare har det her. Og så la meg kladde det her. F av x er lik x til andre, hva slags type funksjon er det? Her f av x, y er lik f av x, hvis om du vil. Og så x'en her. Hvordan ser den her ut? I prinsipp. I prinsipp, ja. En smiley face, ja. Og den vil gå akkurat gjennom origo, så den vil gå noe sånt. Det helt rett. Men det vi kan gjøre da, det at det her er den tredimensionale versjonen av en smiley face. For vi ser liksom smiley face-konturen her, og så blir det bare roterer den rundt på en måte. Og så er en, ja, jeg tror det er litt dårlig illustrert, men det her er en smiley face, ikke sant? Snittet av en. Og hvis vi bare roterer den rundt, så får jeg det her. Så det er en smiley face både i x- og y-retning. Så det at den ser sånn ut, det er ikke så urimelig. Hvordan tror dere denne her ville sett ut hvis du hadde minus der og minus der? Hva som skjedde da med denne gule her nå? Ja, da har den bare bikka. Da har den bare bikka ned sånn. Slik at her, du har kolva denne skåla. Det er helt rett. Og nå er det pluss vi har da. Så la oss holde oss til det. Men det for å illustrere dette her, hvordan den går, så bruker vi ofte å ha noe som heter nivåkurva. Ok, la oss si det at vi er på dette nivået her. Og så stippler jeg linjen bak her. Så la oss si at det her er en høyde Z da ofte. La oss si at dette her er Z lik 5. Det betyr at den høyden der er 5. Det betyr at hvis vi er en pitteliten maur på det fjellet, eller hva vi skal kalle det, som går i en sirkel der, så er vi på samme høyde over havet hele tiden. Så det her er Z-en konstant, mens X og Y-en varierer. Så hvis vi for eksempel går her, nede, så ser vi at det her er også en høyde. La oss si at det her er Z lik 2 da, for eksempel. Så er det den høyden der. Jeg illustrerer det på en litt bedre måte. Sånn. Så hvis vi er en maur, så går vi rundt den sirkelen der, på baksiden av fjellet, og på fremsiden, så er vi samme høyden hele tiden. Der har nå skrevet hva en nivåkurve er på litt sånn tullematematikk, eller sånn halvnorsk. Den gode matematiske definisjonen er det som står her på side 337. Det er litt sånn teknisk. Gitt en funksjon med to variabler. Nivåkurven i høyde C over, eller under XY-planet, kan beskrives av den der at funksjonsverdien er konstant. Altså at den utputtverdien her, her nå, den utputtverdien her, funksjonsverdien her, er konstant. I dette tilfellet så var den 5. I det ene tilfellet i hvert fall. Så er det 5. Det betyr at da er vi konstant her nå, men det er fortsatt en 3D-figur, men vi er på et konstant nivå, konstant høyde over havet. Så det betyr da at hvis vi tar og du ser det at når du har en litt mindre sirkel, da er du lenger ned. Når du har en større sirkel, så er du lenger opp. Så hvis du tar flere sånne snitt, kanskje du tar et snitt her oppe også, der. Sånn. Og så tar du kamera ovenifra og filmer ned. Da, sånn satellittfoto som det ofte blir. Så hvis du ser satellittfoto på Google, så ser du at dette er nivåkurven. Og da ser du det at hvis vi tar kamera og bare tar det helt ovenifra,
så ser det sånn ut når vi ser det ovenifra. Men da greier vi å se da om dette her et høyt fjell eller et lavt fjell, for det at ofte så er det sånn at steget fra et nivå til et annet ofte er en konstant høyde, for eksempel 10 meter. Og hvis du har fryktelig tette streker, hva betyr det? Hvis det er fryktelig tette streker, og avstanden mellom, høydeforskjellen mellom to streker er for eksempel 10 meter, hva vil det bety at sånne nivåkurver er veldig, veldig tett? Vil det bety at fjellet er ganske flatt, eller at det er ganske bratt, hvis nivåkurven er veldig, veldig tett? Veldig bratt, ja. For da skal vi bare gå litt inn til, så er vi plutselig 10 meter opp, da er det stupbratt opp. Så her vil jeg påstå, her ute, er det bratt. Og så når vi begynner å nærme oss toppen, så er det nesten flatt, eller i hvert fall flatere. Det er helt rett. La oss slå på et eksempel på 342. 342. Kan vi slå opp på siden? Ja, satellitt. Ja, nok sånne spørsmål. Ja. Du ser meg hvis det er en smiley face og sad face på grafen. Altså på den konen. Ja, det er et godt spørsmål. Hvordan ser du at det er et sad face eller smiley face på det nivåkurvebildet til høyre der? Jeg vet de faktisk ikke om jeg greier å svare på. For det at da må det stå mer tekst da, i bildet som de ikke gjør her da, om nivåkurven er slik at du går 10 meter opp eller 10 meter ned. Så det kan du ikke si hvis det ikke står noe spesifikt i teksten, om at for det første må det stå at avstanden faktisk er 10 meter. Og så må du si at ok, forskjellen mellom to nivåkurver er 10 meter opp eller 10 meter ned. Så jeg tror ikke det er enkelt å se på det her utenfor figuren, det er litt på gyngende grunn nå, men jeg tror det er svaret. Men det her ble litt teori, så la oss se på et eksempel på side 337. Skal vi se, var det ikke det jeg sa? Nei, 342 er det vi skal se på. Hvis ikke jeg tok vekk arket mitt nå. Skal vi se. 342. Anja. Og da spør jeg dere. Er noen som har hørt om Kapp Douglas-funksjoner? Opp med han. Høgt opp. Han som har hørt om Kapp Douglas. Ja, det er ganske mange. Det var ikke halvparten, men det er ikke langt unna. Det er noe som vi lærer om økonomi. Men selv om vi bare lærer om økonomi, så er det faktisk ganske nyttig for oss i logistikk også, og se på det. Nå må jeg viske litt for å... Skal vi se her. For å få litt plass. Ok, 342. På side 32, ja, ble Kapp Douglas-funksjoner introdusert. Som nevnt i dette avsnittet, brukes ofte Kapp Douglas i forbindelse med nyttefunksjoner. Og da ser vi at det er nyttefunksjon. Den har da to argument. X1 og X2, og det er ofte forbundet med gode 1 og gode 2. Hadde vi ikke et sånt eksempel med sånn pølsegreier, at det var en taxisjåfør som fikk 1200 kroner på en lang helg som skal bruke på litt på bensin og litt på pølse og mat. Var ikke det? Så det er typiske eksempel da, på nyttefunksjoner som brukes i økonomi. Men det brukes også i logistikk. En nyttefunksjon er et mål på hvor stor nytte man kan ha av mengden X1 av gode 1 og mengden X2 av gode 2. Og la oss anta, og det er litt stor business da, på hvordan vi finner sånne nyttefunksjoner, og det skal ikke vi gjøre et stort nummer ut av her, men vi skal bare anta at vi har fått en nyttefunksjon i fanget. Så det er 342, og så skal vi regne på den. Nyttefunksjon. Nytte f. Den er gitt ved u av x1, x2
är lik en konstant gånger x1 i 0,3 gånger x2 i 0,7. Och då ska vi finna den första ordens partiellderiverte och ska vi tolka resultatet och så därefter, och det är det viktiga, så ska vi se på en nytte, en fast nytte, och vara på ett fast nyttenivå, och det är akkurat sånt som vi gjorde i stad. Sånt som detta, vi ska vara på ett konstant nivå. Här nå, för exempel u0 då lik 3. Så alltså att vi är på sätten lik konstant lik 3. Alltså vi är på en fast höjde, och i detta tillfälle sätt här, y här och x där, så betyder en fast höjde tillsvarar det en fast nytte. Så hvis vi bestämmer oss för, folk kan spørre, hvor får jeg tallet 3 fra? Jo, vi bestämmer att hvis vi har en fast nytte, vilka kombinationer av de forskjellige godene kan vi då ha när vi har en fast nytte, när vi är på ett bestämt nivå, en fast höjde i fjellet om du vill. Och det är det vi ska regna lite på nu, för att det här är viktigt i förbindelse med det att finna stigningstalet till en nivåkurve. För det vi ska göra då efterpå, det är att okej, när vi grejer att regna på ett nivåkurve, så ska vi finna ett uttryck för stigningstalet, den deriverte. Alltså om vi är på en nivåkurve, vill ting då gå uppover, om vi går lite utanför den nivåkurvan, vill det då gå uppover eller neråt? Eller bortover? Eller bort andra vägen? Så det är det exemplet här ska brukas till, för att finna ett uttryck för en deriverte. Och när vi gjort det, så ska det här munna ut i Lagrange-multiplikatorer, som är ett stort, viktig sak som både ekonomer och logistiker vill få bruk för. Så hvis vi partiell-deriverer den här, så blir det del u av x1 x2 del x1, och tar vi av x1-derivation. Hvis vi x1-deriverer denna, hva får vi då? Vi ska x1 derivera den här. Ja, det stämmer. Det vi gör då är vanlig måte att derivera, nämligen vi tar den korn här ner och så tar vi fra igen. Så då får vi k blir ju bara en konstant, så går 3 ner. Alltså 0,3 gånger x1 upphöjd i 0,3 minus 1. Ja, ska vi inte derivera x2 då? Den behandlar vi som om det var en konstant. För det är det den krölldelen här betyder, partiellderiverte, deriverar med hänsyn på x1, resten är konstant. Så då bara blir hängen med på lasset, så jag det gånging mellan. Så bara hänger med på lasset. Och så satte jag bara 2 streck under sån, för det att lite för enkla sagt, då bara gör vi det sånt som vi gör i kompendiet här. Sånt som detta. Det principen nog som är viktig. Okej, okay, B. Ska jag derivera u:n x derivera nu med hänsyn på x då däremot. Vad får vi då? Vad får vi då? X2-derivation. Och det är krull här, det betyder att vi har enern konstant. Ja, det här blir som en del av konstantledet, det är helt riktigt. Ja. Ja. Så då börjar vi den här på vanlig måte, går 0,7 ner och så drar vi ifrån igen. Och så behandlar vi det här som om det var en konstant. För det är ju krullparentes. Krullderivation, alltså partiell derivation. Så enern är som om det var en konstant. Så det betyder, då får vi k
ganger x er 0,3, det er konstant, og så går 7'eren ned, 0,7. Og så får vi x opp her i 0,7 minus 1. Og så har vi to strek foran og to strek bak. Ok, så skal vi tolke dette her. Hva er tolkningen av dette her, hvis vi tar den første først? Hva er tolkningen? La oss ha en geometrisk tolkning først. Hvis vi ser på dette her U-en som beskriver et fjell, hva betyr det at den deriverte med ansikt på X1 er gitt et uttrykk? Hva det betyr? Det her, det betyr at den deriverte, men det er jo samme som bratthet. Er det ikke bratthet? I hvilken retning? I hvilken retning er det her stigningstallet til? Stigningstallet eller brattheten, i hvilken retning? Vi tror det var riktig. I X1, ja. Bratthet, altså stigningstall, om du vil, i X1-retning. Hva er dette her da? Tolkningen av dette her. Samme bare med X2-retning, ja. Så gjør sånn. Det her er brattheten til fjellet, hvis U-en er fjellet da, er brattheten til fjellet i den retning. Så der ser vi at, at derivasjon faktisk, kan du si, har en retning. Det avhenger om vi går i den retningen eller den retningen. Så det kan vi også se på. Så det er den geometriske tolkning. Så det her, om vi vil, kan vi kalle geotolkning. Og det står ikke direkte i kompendiet. Så hvis dere vil, så kan dere slå opp på side 344. Og så kan dere føye til det her nå, på side 344. For det her er geometriske tolkninger. Mens det her er den tolkningen vi har, det vi faktisk snakker om, for dette her er ikke et fjell, vet du. Dette er en nyttefunksjon, men det kunne ha vært et fjell. Her er det nytte, og hvis du kan ha det i den konteksten vi ser på, så er det økning i nytten forbundet med en liten økning i tilgang på gode 1. Så skriv gjerne dette her på side 344. Side 344, for det står ikke den geometriske tolkningen eksplisitt, akkurat her i hvert fall. Så gjerne ha det som et tillegg. Hvis dere har skrevet ned det, så har jeg lyst til å viske det her ut, for det er så uøkonomisk med tavla. Er det greit? Bratthet, stigningstall i X1-retning, og bratthet i X2-retning. Det er den geometriske tolkningen. Så har jeg lyst å gjøre en liten ting, nemlig se. Hva står oppgave C i? Den består av: for en konstant gitt nytte U0, løs X2 som funksjon av X1. Så det betyr, for en konstant nytte Z, altså da U'en da, Z er lik U av X1, X2. For en konstant høyde i fjellet, løs sammenhengen mellom de to andre variablene, X1 og X2. Og da ser vi bare, bruker vi den her, men vi skal behandle den her som konstant. Eller konstant. For eksempel 5, da, sånn som vi så på der borte. Men da kaller vi det bare U0, for det behøver ikke å være en høyde 5. Vi kan ta det for en hvilken som helst høyde. Vi ønsker nå å analysere den nyttefunksjonen her for en konstant høyde. For å se sammenhengen
mellom x1 og x2, eller x og y om du vil, forutsatt at høyden konstant. Hvordan varierer da de andre variablene x1 og x2? Det det vi ønsker å finne ut nå. Så da bare setter vi den der litt konstant, da. Vi setter den konstant per kommando, altså vi blir bedt om det. Så vi kaller den her bare u0 er lik, og så høyre siden. K ganger x1 i 0,3 ganger x2 i 0,7. Løs med hensyn på, består dette for, x2 alene. Det oppgaven består i. Hva gjør vi? Vi skal ha en der alene. Ok, det første jeg ville gjort, det er i hvert fall å dele på det greia her, for at jeg vil ha bort alt sammen, bortsett fra den der. Så i hvert fall dele på k ganger x i 0,3. Og hvis du gjør det ene på ene sida, så gjør det andre på andre sida. K ganger x1 i 0,3. Ok, for da går den mot den, og den mot den, og jeg står igjen med x2 alene. Og da får jeg på høyre siden her, så er det fortsatt u0 delt på k ganger x1, 0,3. Og det eneste som overlever her er x2 oppe i 0,7. Nesten i mål allerede, etter ett steg. Men bare nesten, for vi vil jo ikke ha oppe i 0,7 her, så hvordan får jeg bort den? Hva gjør jeg da? Gange minus 0,7 ble sagt. Skal gange sånn da, med minus 0,7 på begge sider. Eller skal vi ta LN da, hvis vi skal få den her ned på jekken ned, det er noe greier, eller? Hvordan får jeg x2 mutasj alene få bort den 0,7 der? Logaritme, eller skal jeg ikke logaritme? Gange med 0,7, det går minus 0,7. Ok, men da får jeg gange med 0, minus 0,7 der, og så gange med minus 0,7 der. Sånn. Den står jo oppe i eksponenten, og den står nede i kjelleren, eller nede på bakkenivå, så det hjelper ikke. Ja. Gange eksponenten med 1 over 0,7, ja. Det er riktig. Slik at, la oss se hva det er å si her. Ja, vi har venstre side, like her i side. Og så bare for å skrive litt likt da, så står det her 0,7 der nå, sant? Ja, hvis jeg vil ha bort den 0,7, da tar jeg bare å opphøye hele det dyret der i en del på 0,7. Og hvis jeg gjør det på høyre siden, så må jeg gjøre det samme på venstre siden. Hele dyret i en del på 0,7. For da ser vi at den strykes mot den oppe i eksponenten, og da står det bare høyre siden oppe i 1. Jo, nei, det er ikke det samme her nå. Du kan ikke dele på minus her. For det er noen ting som står i kjelleren. Det står ikke ned i kjelleren, den der. Men det er et bra poeng. For det står ikke ned i kjelleren. Det står ikke minus 0,7 her. Men vi deler den her, deler på 1. Altså, det du kan, jo, det du kan si det sånn. Det blir 0, jo, det du kan si da, at det her er det samme som opphøyde, høyre siden opphøyde 0,7, opphøyde minus 0,7. Sånn kan du skrive at den minus 0,7 er i eksponenten. Da er det riktig sagt. Ja, men her kanskje tolka det feil da. Ja, det er nok forklaringen. Så den her minus 0,7 kan ikke være nede på bakkenivå, det går ikke. Men hvis vi tar minus 0,7 opphøyde i eksponenten på begge sider, slik at da må vi gjøre også det samme på venstre sida, sånn. Opphøyde minus 0,7.
Så blir det sånn. Og da... Men jeg tror jeg har lyst til å gjøre det på den andre... Altså, jeg har lyst til å bare opphøye i en over, sånn som dette, for at da får jeg konsistent med det som står i kompendiet. Det fullt mulig å gjøre det sånn, men slik at vi skal se detaljene, og det det samme som står i kompendiet, så velger den her, men det, vi kan velge den og komme i mål, eller den. Kan ta det dere synes er best. Men det betyr at da tar jeg hele den karen der og deler på 1, opp på 0,7, og hele den karen der, 1 deler på 0,7. For da stykkes den mot den, og jeg står igjen da bare med x2 alene her, og så hele dyret der nå. En del på 0,7. Og da kan vi sette strekk. For da har vi funnet x2 alene som funksjon av x1. Og den her kan vi skrive på en litt annerledes måte også, for det at alt det greia her er jo bare en konstant. Og en konstant oppbøyd i en annen konstant er bare en ny konstant. Så den her, og jeg skal ikke ta detaljene her nå, for det står i kompendiet. Da kan jeg skrive den her på følgende form. Dette er bare en konstant. X2 er lik en eller annen konstant gange X1 opphøyd i minus 3/7. Så, hvis de nå plotter den funksjonen der, bare gjør 2D-plott, for nå blir dette her bare et 2D-plott, for snittet av dette her, utsnittet av det her når høyden er konstant, det blir jo bare et 2D-plott. Så bare den der sirkelen her, det er bare en 2D. Men her det er også bare en 2D-plott, for her er vår x-argument, og her er vår y-argument på en måte. Og plotter vi disse her, får den faste høyden 3, så får vi den grønne kurva her nå. Tar vi den for høyden 2, så får vi en blå. Og tar vi den høyden 1, så får vi en rød. En sånn kurve kalles indifferanskurve, og en av dere ser for seg hvorfor det kalles indifferanskurve. Indifferanse. Ingen forskjell. Ingen differens, ingen forskjell. Hva er det som er ingen forskjell? Hva er det som er ingen forskjell, eller hva er det som er samme om vi er her, eller her, eller her? Hva er det som er samme i de tre punktene jeg tegnet opp? Sett, ja. Høyden er den samme. Så det er ingen forskjell på høyde. Indifferanshøyde. Indifferans. Ingen forskjell på høyden her nå. For alle her høyden sett lik 3 her nå. Så hvis vi ser på en konstant høyde, det var jo det vi ble bedt om, for eksempel høyden 5 eller 3 eller whatever, så er det ingen forskjell på høyden. Så høyden, altså nytten i det tilfellet her da, hvor stor eller liten nytte vi har, det er den samme for alle punkt på disse kurvene. Så nytten her er 1, nytten her er 1, nytten her er 1, nytten her er 1, og nytten her er 1. Alle punktene på den røde linja har samme nytte. Indifferanskurva, nivåkurva. Jeg håper at mange blir her etterpå, og på øving 6, så jeg skal hjelpe dere med. Har dere noen øvinger som ikke har blitt registrert på godkjent lista, så snakk med øvingslærer nå etterpå.